The game is really nice. It's really nice. Ok, så, halla. Velkommen tilbake. Nå er det lenge siden jeg har laget en liten sånn reisedritt. Da er jeg ikke på vei til London, fordi jeg ville vise meg et spill. Og så har jeg sagt nei, så mye greier. Vet du, kanskje jeg skal si ja til det og få en tur? Det er jo så gøy. Så jeg og Tonje er enda sammen. Hei. Hun er enda, så dere lurer. Nei, så hun finnes. Men, finnes, men hun har ikke noe kanal lenger, da. Nei. Det ble litt for tidspress på det der. Det skjønner jeg veldig godt. Ha det. Ok, nei, men da går vi bare bort flytoget. Tonje blir ikke med oss, men en som blir med, det er Fredrik. Fredrik venter på oss i London. Han har tatt ikke tidligere fly enn oss. Han var jo jeg, vi har vært gode venner. Hvis dere har følt meg lenge, nå er det mye bråk her, sorry, men hvis dere har følt meg lenge, så vet dere jo at jeg og Fredrik har holdt på sammen lenge. Siden sånn 2015 eller liksom, så nei, det er fett å kunne være med på noe sånt med han. Så han venter på meg i hotellet, så nå får jeg bare kjappe meg. Så jeg har en time på meg for flygård, så jeg tror det skal være litt over en time. Så jeg tror vi er good shape. Heldig, jeg husker passet mitt da. Etter at jeg var i Kongsberg, vi tippet det greiene der, så husket jeg veldig godt dette med pass og sånt. Det er viktig. Så er det nå. Jeg klarer meg. Nå tror jeg vi er på Gatwick. Jeg er vanligvis satt på Heathrow, så det blir nytt. Skal vi se hvor vi skal ennå. Skal vi den veien? Nå tar vi toget. Gud, nå begynner jeg betrøtt, ass. Det reiser tar på. Fredrik venter på hotellet, så nå er det bare å finne det riktige tog til... Det er så mye lettere i Oslo, det er bare flytoget. Så bare boom, er du ferdig, så bare drar du derfra. Her er det så mye tog og så mye rart. Men jeg vet ikke, jeg heter jo Kaim for en grunn, og det er fordi jeg er flink på sånt. Godt å komme frem nå, ass. Jeg er jo ganske vant til å reise, men det er alltid noe som går feil. For det er noe som er sånn spooky, og du får angst eller et eller annet. Det er noe du blir stresset over, da. Nei, men det her er ikke. Det er fint, ass. Tidlig på morgenen i London. Da skal jeg møte opp med de andre. Du får ikke si best, egentlig, når du blogger, føler jeg. Men hvis ikke du skal ha noen andre greier. Men! Alle, nå har vi møtt opp med Fredrik. Nå er vi på vei til headquarters. Ja, det er gaming-eventet, kan man si. Det er secret headquarters. Så er vi liksom med en liten gjeng her, da. Og så er det noen svenske bak oss som prater bare svensk. Jeg kjenner jo en av dem. For jeg har spilt i Battlefront 2. Han fyr er Battlefront Updates. Etter min der. Jeg var faktisk Patreon. Jeg var sånn der Patreon-dude. Jeg har faktisk Patreon til det. Vet du hva Patreon er? Det er sånn at du kan betale $5 til en person hver måned for å være sånn støtte, liksom. Så jeg gjorde det med han da, for jeg hadde ett spørsmål jeg ville gi han. Og da bød han svakmalere. Så det var en skikkelig dårlig deal. Så jeg skal konfrontere med han. Nei, det var, jeg skjønner det veldig godt, altså. Hello! Så det var en fett bakgrunn, ass. Oi, det er jo nice. Nei, nå er vi på Anthem-eventet. Det er masse norske, svenske, danske. Det er et stort sted med mange mennesker. Så nå skal vi egentlig spille litt. Det er jo jeg veldig glad i, alltid. Prøvende spillet med to svensker. Det var to svensker jeg pratet om i sted, så vi har fått team opp med dem. Så det er bra. Jeg kan svensk, men de kan ikke norsk, dessverre. Det er veldig irriterende, for ingen kan ikke svensk norsk. Jeg kudder ikke der. Why, dude? Men ja, vi skal prøve å spille litt. Se hvordan det går. Så jeg og Fredrik, vi spilte noe som heter Anthem. Og her er du på en måte på lag med fire da. Du kan være så mange du vil. Og så kan du svare på mission med de svenskene. Ble vi matchet opp. Og da skulle vi utforske litt da, rundt omkring i verden. Og da kunne du velge mellom forskjellige type javelins, som det kalles. Og jeg valgte Storm. For jeg synes den så fettest ut. Og med et sånn movement abilities, sånn type ting. Og da lagde jeg den karakteren her.
Så det litt sånn grønn-hvit style over den. Ja, jeg liker jo grønn fargen grønn. Og så oppgraderer man delene da, på de forskjellige, altså du har våpen, focus heal og blast heal og support heal, og det er sånn på en måte type abilities du har da. Og så oppgraderer du delene dine, og så kan du gjøre litt vanskeligere missions. Ja, og noe jeg synes var kult, at du kan crafte nye våpen, eller nye deler. Så hvis det er liksom et våpen du har funnet som ikke du trenger, så kan du ødelegge det. Og så kan du få crafting parts til å crafte nye våpen og deler da. Så her crafta jeg da frost shards, og da fikk jeg mer damage og ny del jeg kan plassere på han der duden min. Så det, jeg vet ikke, jeg synes det var sånn, hey, why not, ikke sant? Det funka. So what do you think so far, my friend? The game is really nice. It's really nice. It's fun. Så nå redder vi opp skaden vår her. Nå alle som redder unntatt 31. 31, ja. Og så forstod jeg det slik da, at du kunne legge sammen deler som passer bra sammen. Du kunne også finne deler i kister og sånt når du gjør missions. Og da kunne man legge dem sammen, og så kan man få bonuser da. Og jeg fikk jo laget en ganske bra build, som dere ser, det er vesten her, den duden jeg er nå, han har jo ganske mange powers. Han flyr rundt, panser rundt. Ja, han er ganske fleksibel da, kan man si. Jeg og gruppen begynte å få ganske bra bild da, så økte vi vanskelighetsgraden, og da fikk vi enda bedre drops. Men så gikk vi til Grandmaster, som er liksom over hard da. Da døde vi litt fort. Så det er litt sånn, du må på en måte oppgradere litt da, for å kunne på en måte øke vanskelighetsgraden og få bedre missions. Altså, åpenbart. Det jeg synes var kanskje morsomst var å ta ut sånne strongholds. Det er på kartet da, du har et sånt kart over masse du kan gjøre. Og så litt strongholds gjorde jeg og skåden, og det var ganske vanskelig, så vi måtte liksom prate sammen da. Yeah boy, så ja, her drar jeg og Fredrik hjem egentlig fra Vente til hotellet med gruppa vår. Og så, ja, her bare driver jeg og prater om bare masse det samme egentlig, så vi ender bare vloggen her. Jeg kommer ut for å se tilbake turen, altså vi er dømme. Jeg skal streame deg litt, for å vise litt mer bare hva spillet handler om, hvis dere er interessert det. Så det er en åpen demo fra 1. til 3. februar, så det er sånn det er helt gratis å spille, sånn åpen demo. Og så har du release for Origin Access 15. februar, og så full release 22. februar. Men det er åpen demo da, 1. til 3. februar, hvis man vil teste ut spillet og sånt. Pass på å ha nok plass på PC-en bare. Så yes, legg en like hvis dere likte videoen, og så prates vi neste. Ha det.